Nå det jul igjen, og nå det jul igjen, og jula veit til påske. Nå det jul... Nei, Anders, stopp! Det er ikke jul nå! Men det er jul på denne adventsjulbordet! Ja, men da er det jo gang på jula! Det er det det er! I dag er dagen før apto. Og da lurer jeg på om du vet hva det betyr å olstre. Ja, det passer svina godt i dag, for det betyr å stresse og mase, og det tror jeg svina mange folk gjør i dag. De skulle sette seg ned og kvile seg. Jeg har jeg også, ja. Morgen!